Hvordan går det med sunnheten din? Jo takk, bare bra. Ok, det er ikke så ille, men tingen er at jeg tror jeg har skeia ut en eller to ganger ved å drikke cola til mat. Jeg har drukket Red Bull også et par ganger til mat, men jeg har vært veldig flink altså på å holde meg til kun vann ved middager og så videre. Så applaus til meg. I dag så skal jeg gjøre en sykt spennende video som jeg har hatt lyst til å gjøre veldig lenge, og det er nemlig at jeg skal reveale deres hemmeligheter, sykeste hemmeligheter. Jeg har lest noe av det, og det er mye syke hemmeligheter. Jeg fikk ideen fra Emma Bråten, som er en venninne av meg, som driver en podcast, hvor hun hadde stilt sine lyttere eller følgere et spørsmål om de kunne komme med deres hemmeligheter som de kunne lese opp i den podden, og jeg bare, det hadde vært kult å gjøre i videoform. Vi begynner med en ganske grov en her, og den lyder som følger. Jeg har informasjon som kan gi en dømt mann enda hardere straff. Ok, bare en liten disclaimer her. Etter hvert som jeg fikk inn disse hemmelighetene, så snakket jeg med Marte, min manager, om at er det lovlig for meg å ta opp sånne her ting? Fordi jeg var veldig redd for at, tenk om en politimann ser denne videoen, og jeg har sett der og da hvem som har sendt det inn, burde jeg da ha sagt ifra til politi, skjønner du hva jeg mener? Jeg var helt livredd for det, for å si det sånn. Og hun bare, nei, hallo, det her er jo mennesker som kan finne på det her. Du vet jo ikke om det er sant i det hele tatt, og det er sant. Jeg vet ikke om det er sant. Jeg gidder jo ikke bare ha med kjedelige hemmeligheter, liksom. Jeg vil jo ha noe litt futtig. Så sånn som det her er jo veldig gøy. Det er jo ikke gøy. Du burde gi den mannen hardere straff hvis det er tilfelle. Drikker alltid fra flaska i kjøleskapet til folk når ingen ser på. Du drikker fra flaska til andre folk når de ikke ser på. You're nasty. You're nasty. Altså, jeg kan jo forstå det om du går i ditt eget kjøleskap og drikker melk fra kartongen, for eksempel. Det har jeg gjort siden jeg var veldig liten, og det er veldig mange som har fordommet mot det. Hvorfor det? Men, you're nasty. Jeg hater kakene til faren min, og han eier en kafé. Sorry, pappa, ikke helt min smak. Og det tenker jeg helt fair. Liker man det ikke, så liker man det ikke. Ferdig snakket, liksom. Bare fordi det er familie, så betyr jo ikke det at du er nødt til å elske det faren din lager. Jeg liker eksen til venninna mi. Ja, det er jo fair enough å gjøre det, og hvis det er såpass at du er ordentlig forelsket, så kan du jo liksom, psst, Sigrid, jeg har så lyst til å knulle eksen din. Kanskje hun sier ja, kanskje hun sier nei. Det verste som kan skje er at hun slår deg ansiktet og aldri vil være venn med deg mer. Jeg lå med en jente på skolen, og 4 måneder senere ble hun stesøsteren min. Å, fy faen. Ja, det var jo akkurat i tiden da, for å si det sånn. Kan man si det? Da du ligger med stesøsteren din, dere var jo ikke... Hvordan skal dere forklare den situasjonen, tenker jeg? Ja, ja. Det er jo ikke verdens undergang, det. Det er jo veldig ekkelt hvis man tenker på det. I got a boyfriend, and my fam doesn't know a shit about him, brah. Nei, jeg tenker jo at det er ganske mange som har et forhold, og som ikke vil si noe til noen. Altså, jeg skulle ønske at jeg ikke var sånn som bare... Hver gang jeg holdt på med noen, eller datet noen, eller var sammen med noen, så bare må jeg bare spy ut all den der kjærligheten, og bare gni det inn i ansiktet på vennene mine, og bare, å, jeg er så lykkelig! Jeg hater egentlig sånne mennesker, så det er kanskje like greit at du er en av de som holder det litt for deg selv. I 2. klasse tisset jeg på meg, og jeg turte ikke si det til noen, så jeg gikk sånn resten av skoledagen. Ja, jeg skjønner jo at du kanskje ikke har lyst til å si det til noen, men man kan jo ta seg trusa i hvert fall da, og kanskje dynke buksa i såpe, eller et eller annet sånn at det blir minst mulig tiss, fordi det begynner jo sikkert å lukte etter hvert, og da er det jo litt kleint, kanskje. Jeg husker en gang, jeg husker ikke hvor gammel jeg var, men jeg tror jeg gikk på barneskolen, og så var jeg på vei hjem fra skolen, og jeg måtte så sinnssykt på do, og det var vinter, og jeg frøs. Gitt en gang var jeg gjorde det. Deilig der og da, men etter der og da, så er det ikke så deilig lenger. Jeg er gay! Ja! Det er helt i orden. Veldig kjipt at det er en hemmelighet, så jeg heier på deg. Håper at du kommer deg ut av det der helvete skapet som vi har bygd oss opp. En mening om at det er en ting. Faen. Jeg lå med min nok eldre bestevenn som moren min aldri ville ha tillatt eller likt. Så tenker jo jeg at foreldre kommer aldri til å på en måte... Altså, jo, mange gjør jo det. Men jeg bare tenker på mine egne foreldre. Hadde jo på en måte ikke villet høre om jeg skulle hatt sex med en person eller ikke. Men er han en kriminell, eller driver han med drugs, eller... Skulker han skolen mye? Er han en sånn typisk sånn hard rock fyr? Har han langt hår? Hva er det som er så ille, liksom? Det skulle du gjerne ha skrevet, det hadde vært gøy. Jeg var forlovet med bestekompisen til faren min som 14-åring. Ja, ja. Ja. Det er jo ikke lov.
Jeg tenker jo at det er jo han som har gjort noe veldig alvorlig her da. Og det er fint å skrive var. Jeg liker å ta bilder av meg selv i BH-en, synes at jeg er så fin da. You go girl! Jeg gjør det hele tiden. Jeg tar masse nakenbilder i speilet mitt her hele tiden og sørger for å slette de fra mobilen sånn at jeg er så livredd for at mobilen min skal lekke. Da! Da hadde jeg gravd meg i jorda, for å si det sånn. Jeg har hatt sex med fedrene til to av venninnene mine. Damn, du har draget da! Ja, jeg håper du har ved 16 i hvert fall. Altså, jeg blir så satt ut. Hvordan reagerer man på sånne her ting? Det er liksom noe man ikke hører så mye. Takk, Jesus. Da ser du bra ut, sikkert. Det var det jeg klarte å si til det, liksom. Jeg løy om at jeg trengte briller når jeg var mindre. Så nå bruker jeg linse og har et syn på minus 6. Oi! Får man dårligere syn av å bruke briller? Ja, det gjør man jo kanskje. Det er jo sikkert veldig obvious at man gjør. Så det må suge da. Hvorfor vil man ljuge om at man trenger briller? Jeg vet jo det selv når jeg gikk på ungdomsskolen. Synes jeg var kult at jeg tok synstest da. Og så husker du at jeg ga på litt grann når jeg satt i stolen der og skulle få sånn syn. Og bare, wow, jeg ser det så mye bedre. Jeg gjorde jo det, men jeg tror jeg ga på litt ekstra. Så fikk jeg lesebriller, og det var jeg veldig stolt av. Det første jeg gjorde var å dra hjem til mamma og sette meg i trappa og ha fotoshoot. Skal ikke vise de bildene da, for å si sånn. Jeg er usikker på hvilket kjønn jeg liker. Det tærer veldig på meg å ikke forstå. Ja, det kan man finne ut i en alder av 12 og en alder av 40. Det kommer helt an på. Men ikke stress med det. Ta det som det kommer. Kanskje du er en person som ikke liker kjønn i det hele tatt, og liker katter, you never know. Folk tenner på trær, liksom. Det finnes mye rart. Jeg la tran på brødskivene til han som mobber meg. Ooh, you go! Det er så gøy! Skal jeg si hva jeg gjorde? Åh, herregud. Det var en jente som var veldig speedy. Vi var på en måte venner, men hun var alltid sånn som kom med sånne frekke kommentarer. Hun var sånn sassy bitch, og hun var litt sånn... Jeg vet ikke, jeg kunne til tider ikke fordra henne i det hele tatt, men hun hadde en ting som hun sleit veldig med. Åh, det her er veldig slett. Men hun sleit veldig med dårlig ånde, så jeg kjøpte SP12 og satt i skapen, og så skrev jeg bruk den. Wow. Jeg tenker da at hvis det er en person som mobber, eller som er ekkel, ta dem svake side og bare... Nei, det er ikke bedre å gjøre det, da har du faen meg ikke god nok selv. Men, veldig gøy. Jeg tisset på meg selv når jeg ikke hadde husnøkkel etter skolen. Ja, det går jo også an. Man kan jo enten bare gå i busken der, eller bak den steinen, men man kan jo også tisse på seg selv. Tenker at, ja, hvorfor ikke? Da har du jo noe å gjøre mens du venter på nøkkel. Jeg synes broren til bestevenninna mi er kjempekjekk. Og det der tror jeg er en veldig sånn der vanlig greie. Jeg husker jeg også crushet sykt på storebroren til venninna meg på, jeg vet ikke hvor gammel jeg var, ungdomsskolen eller noe. Jeg husker at jeg dro ekstra mye på besøk til henne, for jeg synes at broren hennes var så kjekk. Og han, når han alltid kom ut fra dusjen, så han honkler rundt livet, og jeg bare 14 år gammel, og hormonene bare... I don't blame you, for å si sånn. Jeg måtte klappe laksen til dette bildet. Ja. Jeg tar en sånn Sofie Elise, at det jeg ikke vet da, har jeg ikke vondt da. Så klapp i vei. Jeg vil dø. Det var veldig trist å høre, og det burde ikke være en hemmelighet i det hele tatt. Det var en periode for et par år siden hvor jeg også ville dø. Og etter det så var jeg veldig, veldig åpen om det til mine venner. Og etter jeg fortalte det til mine venner, så var de mye mer observant og snakket mye til meg, ringte meg mye, ga meg et fint liv, en fin hverdag. De viste at de brydde seg mer, og de tenkte mer på meg. Og jeg tenkte jo at selvfølgelig så var det en kjip måte at jeg var nødt til å på en måte si det for at de skulle komme og bry seg, men de har jo alltid brydd seg. Det er bare det at man ikke alltid tenker over folk rundt seg, hvis man kan si det sånn. Sånn at for eksempel så er det noen venner jeg ikke snakker så sinnssykt mye med, men hvis den personen kommer til meg og sier at Nelly, jeg vil dø, jeg vil ikke leve lenger, så selvfølgelig blir jeg mer observant, og selvfølgelig skriver jeg ekstra mye, jeg ringer ekstra mye, og så videre. Så jeg anbefaler deg virkelig å i hvert fall si det til én person, fordi at bare én ser deg hjelper utrolig mye. Så ikke la det være en hemmelighet. Jeg kjørte Teslaen til bestefaren min på fest. En kompis av meg spydde i den, og han vet ikke noe. Åh, fy faen. Ja, men da er jo det like så greit da, hvis han ikke vet den. Shit, altså, jeg hadde kjøpt meg en Tesla, det er det jeg vil ha. Det er drømmebilen min. Og hvis noen hadde spydde...
Jeg har drukket som 12-åring. Ja, håper det gikk til helvete og at du ble dritdårlig, fordi fy deg, du er alt for ung. Jeg har laget en falsk underskrift til en prøve. Jeg tenker, hvem har ikke gjort det? Nei, da mamma, jeg har aldri gjort det. Husker du den prøven du aldri fikk høre om? Nei, men jeg tror faktisk ikke jeg har forfalsket. Jeg tror kanskje jeg har forfalsket en sånn meldingsbok. Sånn der, Nelly var syk i dag. Og så mamma sitt navn, liksom. Men jeg tror de fleste har gjort det. Jeg blir så glad igjen når jeg leser alt det her, for jeg føler meg så jævlig normal. Har vurdert å ta tatovering alene med vanlig synål, men i helvete. Ja, da kan du jo forvente at den blir dritstygg, og at den kommer til å forsvinne ganske kjapt. Relativt kjapt. Det kommer jo til å gjøre helvetes vondt da. Når en nål som går sånn svir i huden, så skal du sitte og raspe opp deg selv med en synål. Kjøp deg i hvert fall et tatueringssett på Wish, da. For faen. Jeg biter tånegler! Ja, det er jo noen av de også. Det er jo det. Jeg hadde et intimt forhold med faren til ungene jeg passet en sommer. Litt sånn der, jeg får litt sånn der porno-feeling. Det er sånn der pizzabudet som kommer på døra, som er, opps, kan ikke betale. Men det er ikke det der en sånn der fantasi veldig mange jenter har. Det er litt pirrende, kanskje. Jeg er 24 år, vært rusfri i 9 måneder uten å få hjelp. Viljestyrke. Dritkult. Gratulerer. Jeg er så stolt av deg. Det burde ikke være en hemmelighet i det hele tatt. Det hadde jeg skrytet for til hele verden. Jeg har crush på andre enn dama. Kan ikke noe for det. Jo, det kan. Når jeg var yngre, så falt jeg veldig fort for gutter. Sånn at når jeg gikk inn i et forhold, og hvis jeg ble kjent med noen andre gutter, ikke henholdsvis på grunn av at jeg ville se etter noen andre, men at jeg bare ville være venn med den personen, så kunne jeg merke at, oi shit, jeg burde ikke henge med han her lenger, og da gjorde jeg ikke det. Sånn at hvis du fortsetter å la deg snakke med denne jenta, eller henge med henne, da kan du nå for det. You dumbass shit. Jeg er en jente på 12 år, snart 13, og har allerede hatt sex med 3 forskjellige gutter. Hva er det denne verden her skal bli til? Ikke fortsett med det, vær så snill. Vær så grei. Åh, jeg får så vondt å bare et barn. Don't do that! Du kommer til å angre så jævlig på det, jeg lover deg. Jeg hooket med eksen til venninna mi. I feel you, girl, det har jeg altså gjort. Jeg har til og med hooket med crushet til venninna mi også, for mange år siden. Vi var ikke venner på et år, ish. Vi må aldri, uansett jente eller gutt, aldri rote deg bort i eksen til en god venn. Never! Det burde være en regel. Jeg har hatt sex med flere enn det jeg forteller til andre. Og det også er jo ganske normalt. Det er jo veldig mange som har det. Jeg personlig er jo alltid åpen om det. Fordi at jeg føler det at jeg vil prøve å gå litt imot den der slut-shaming-greia. At jeg synes det er trist at folk synes det er kleint å si at jeg ligger med 60 personer eller sånn. Det jeg tenker da er at, damn, that's right, you're nice. Nice, var det jeg skulle si på gang. Men jeg synes det er dritkjipt at man skal holde kjeft, liksom, om de man har ligget med, og bare ligg noe rundt, da, for faen. Bare husk protection, så du ikke blir gravid, eller får celleforandringer, og det, altså. En gang så måtte jeg tyd til å bæsje på søppelbøtta på jobb, på grunn av feil med toalettet. Ew, oh my god, that's nasty. Oi, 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 ja, ja, men man har jo, må man, så må man. Har man ikke noen andre valg, så er det jo, må man, ja, må man jo tyde det nærmeste man har, da. Jeg hadde jo kanskje gjort det samme, og så hadde jeg bare krøllet hele posen, og så hadde jeg gått ut i søppelkassa min. Det var veldig, veldig kleint hvis noen hadde kommet inn etter meg, og så bare ligger det den ruka i søppelbøtta. Men hva ellers skal man gjøre? Drite i vasken og liksom bare blande det ut, og så. Nei, men du, hva annet skal man gjøre, da? Du måtte jo drite, for faen, drit, da, for faen. Jeg tok tannbørsten til en jente jeg ikke likte og gikk på do og dyppet tannbørsten i do. Det er jo gøy. Hadde jeg vært så kreativ i en yngre alder, så hadde jeg gjort det, jeg tror jeg. Når jeg var 16 år, så pulte jeg en som var 55 år i fylla. Å, fy heller. Altså, jeg tenker sånn, mindre det er Brad Pitt jeg snakker om, så fy. Ja, vi alle har jo våre preferanser, og det er jo greit nok det. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal reagere på dette her, for jeg er veldig sånn, vær deg selv, ha sex med den du vil. Og så får man sånne her ting, og så vet man ikke helt hvordan man skal reagere. Jeg har til 29 år på Tinder, fordi jeg føler at 30 blir sånn 55 år? 16? Det er 40 år eldre. Ja, ja. Jeg graver meg langt opp i nesa og tar ut buser når ingen ser. Håper på å få gull. Det gjør jeg også, mens folk ser.
21 år og må ha favorittbamsen i senga, ellers null søvn. Dere ser det ikke nå, men jeg har ca. 10 bamser som jeg sover med. Den ene har jeg under armen, den andre har jeg ved magen-ish, og så sitter jeg sånn her og koser med halen. Jeg hacket bestevenninnen min sin snap fordi jeg var sjalu på at hun snapper med mye med en gutt. Men hva hjelper det? Når du går inn skal du se på den snappen, og da ser hun at den er åpen, og da kan hun bare bytte passord. Og hvis du hadde skrevet noe slemt fra hennes snap, eller blokket han, så hadde jo på en måte han fått vite det, og det hadde jo blitt fikset opp igjen dagen etter. Var det det at du ville se hva de snakket om? For da kan jeg forstå det, men that's not okay, uansett. Og liksom, visste dere det, at å lese meldinger, eller lese snapper, eller uten noens samtykke, det er like alvorlig som å lese andres post. Og det kan du få bot for, liksom, så ikke fortsett med det. Det er bare ekkelt å være sjalu på venninna di. Vær glad på hennes vegne, for faen. Mitt største håp er at huset brenner ned, sånn at vi kan flytte. Oi, der snurrer jeg. Oi. Det var veldig trist å høre, og jeg håper jo selvfølgelig at det ikke brenner ned. Det er veldig kjipt å miste alle eiendelene sine, og så videre, da. Prøv heller å ta tak i problemene som er rundt hjemmet ditt, og prøv å gjøre noe med det, i stedet for å flykte fra problemene på den måten. Det er litt kjedelig. Yes, folkens! Det var alle hemmelighetene deres. Det var en veldig gøy video å lage. Jeg vil veldig gjerne lage en del 2. Men jeg håper at veldig mye av det her er sant, for da er det bare dritfunny. Det er ikke noe gøy hvis dere ljuger om sånne her ting. Det blir ikke noe gøy å se det på en video. Det er anonymt uansett, sånn at ingen får vite hvem du er og hva poenget da, på en måte. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei nå!